Jeg er veien, sannheten og livet. Og det skal jeg si litt om det at Jesus er sannhet, og hva, på en måte, hvor kommer sannhet fra, hvor kommer løgn fra, og hvordan skal vi navigere mellom sannhet og løgn. Så Jesus, han sier altså det at han er sannhet. Og i Johannes 17, så ber, det var rett før Jesus ble korsfesta, og da ber han en lang bønn som er helt nydelig, i kapittel 17, ja, Johannes evangeliet. Og i vers 17 så ber han til sin far, da, til Gud, hellige dem i sannheten, ditt ord er sannhet. Så Jesus sier at Guds ord er sannhet. Så alt det som Gud sier, alt det som Gud er, det som han gjør, det er sannhet. Sånn at jo mer vi får Bibelen, Guds ord, innabords, jo mer sannhet får vi i oss. Og Bibelen kan være vanskelig å forstå noen gang, at den er på en måte, den er ikke så enkel, den er på en måte ikke som en bolle med melis på, at det er liksom det som er ytterst, det er veldig søtt og veldig fristende. Det er ikke nødvendigvis sånn, men den er på en måte mer som en bolle med melis inni. At du må på en måte, du må ta noen biter, og så jo mer på en måte du har spist, jo søtere blir det. Sånn at om dere leser Bibelen og synes at det er tungt, og at det er vanskelig å forstå, så ikke gi opp, men bare fortsett, og fortsett og fortsett. Og still spørsmål, eller få noen å lese sammen med, eller bruke en bibelleseplan, eller gjør noe som kan hjelpe dere. Og det aller viktigste er å be Gud om hjelp til å forstå. Hjelp med å forstå det som er lest. Så da vet vi at Gud er sannhet. Men hva er da løgn? Eller hvor kommer løgnen fra? Og vi snakket i går en del om det med sant, at Gud har en motstander, Gud, at Satan finnes, og at han står Gud imot, men at Jesus vant over Satan på korset. Og hvis vi ser fremdeles i Johannes evangeliet, men i kapittel 8, vers 44, så snakker Jesus om djevelen. I vers 44, der litt ut i verset, så står det: han har vært en morder fra begynnelsen av. Altså djevelen. Han har vært en morder fra begynnelsen av, og står utenfor sannheten. For det finnes ikke sannhet i ham. Når han lyver, taler han ut fra sitt eget, for han er en løgner og løgnens far. Så det er egentlig veldig sånn, det er veldig svart-hvitt. Gud er sannhet, djevel er en løgner. Og det er ikke det at han lyger av og til, men han lyger alltid. Det står at det finnes ikke sannhet i ham. Så alt djevelen sier er løgn. Og alt Gud sier er sant. Men så kan vi spørre oss, Kati, er det liksom, vi vet at Gud snakker i Bibelen, og så vet vi at Gud også kan snakke direkte, personlig til oss. Men så kan vi spørre oss, ja, hva er det djevelen snakker da? Hva de møter vi de løgnene som han serverer? Og jeg tenker det er litt viktig å tenke sunt om. For at
vi, det trenger ikke å, vi trenger på en måte ikke å se på det som en sånn, jeg vet ikke hvor mye Donald dere har lest, men når jeg var yngre så leste jeg masse Donald, og Donald var ofte sånn der, hvis, de, hvis det var en person I Donald som sto I en sånn kamp eller sto på valg, så hadde han en liten engel på den ene skulderen, og så en liten sånn demon eller djevel på den andre skulderen, som liksom sa, gjør det som bra, gjør det som dårlig, og sånn. Vi trenger på en måte ikke nødvendigvis å se på det sånn, som en sånn tegneserie. Og vi trenger I hvert fall ikke å se på det som en sånn creepy, liksom, at den onde liksom, sniker seg etter oss, og på en måte prøver å snike seg inn på oss, og, og sånn. Fordi, og hvorfor trenger vi ikke det? Jo, fordi det som vi snakket om I går. At Jesus seierherre, og han vunnet over alt det onde. Sånn at vi trenger ikke å være redd, eller vi trenger på en måte ikke å, å gå rundt og frykte djevelen og hans løgner. Men det som vi trenger å gjøre, det å være opplyst, og på en måte kunne skjelne hva det som rundt oss. Hva det som sannhet, og hva det som løgn. Og Paulus han oppfordrer de tidlige kristne. Så Paulus reiste veldig mye rundt og traff veldig mange menigheter, og så skrev han til dem, og så oppfordret han dem til å tenke og gjøre sånn og sånn, for at de skulle leve som sunne kristne. Og når han skrev til menigheten I Roma, så skrev han, dette står I Romebrevet, kapittel 12, vers 2. Så sa han, innrett dere ikke etter den nåværende verden, men la dere forvandle ved at sinnet fornyes, så dere kan dømme om hva som Guds vilje, det gode, det som til glede for Gud, og det fullkomne. Så la dere forvandle ved at sinnet fornyes. Det var oppfordringen. Og det på en måte det som vi også skal få lov til å gjøre, at vi skal forvandle vandles ved at sinnet fornyes, altså tankene våre, at de skal fornyes. Og hvorfor trenger de å fornyes? Jo, fordi at tankene våre kan ofte være veldig preget av løgner som kommer fra noen. Og det jo ikke sånn at vi på en måte sitter her I ro og fred og bare gjør ingenting, og så på en måte kommer den løgnen til oss, og så tenker vi, å ja, dette var løgn. Ja, men den vil jeg tro på. Det ikke sånn. Det ikke sånn at vi bevisst går inn for å begynne å tro på noen løgner. For det har vi jo ikke lyst til. Hvis vi vet at noe ikke sant, så har ikke vi ikke lyst til å tro på det. Men, sånne løgner kan komme inn til oss på en sånn sneaky måte, sånn at ikke vi greier å se det. Så for eksempel, la oss si at jeg har vært I et selskap, kanskje når jeg var liten at det var et bursdagsselskap, og så opplevde jeg det at kanskje alle de andre på en måte holdt på med noe, men at jeg var litt sånn utenfor. Og så var ikke det så hyggelig. Men ok, det var noe som skjedde. Men så kanskje en gang senere, så kom jeg på, kanskje gikk på, dro på et ungdomsklubb og dro alene. Og så var det så vanskelig for meg å få kontakt med folk. Jeg følte liksom at alle hadde sin greie, men at jeg ikke helt fikk kontakt med noen. Og så kanskje skjedde noe lignende en gang til, og en gang til. Og så da, etter hvert så vil jeg begynne å forvente at det skal skje. Hvis jeg kommer på en ny plass, der jeg ikke kjenner noen fra før, så vil jeg forvente at jeg skal komme til å være utenfor. Og da vil jeg på en måte begynne å på en måte nesten oppføre meg sånn, som om det kommer til å skje. Og så kommer det til å komme tanker til meg. Om at, ja men Ragnhild, det ikke noe vits at du på en måte prøver å ta kontakt med noen nye, for at uansett hva du gjør, så vil du bare være utenfor. Fordi at du bare sånn, folk har ikke lyst til å være sammen med deg, men du vil bare, uansett hva du gjør, vil du føle deg utenfor. Og da har det vært en liten sånn prosess som knyttet til noen opplevelser som jeg hadde. Der jeg etter hvert begynner å tro at jeg sånn og sånn. At jeg sånn at folk har ikke lyst til å være sammen med meg. Og så vil jeg på en måte, jo mer jeg tror på det,
jo mer vil jeg handle ut fra det. Og så kanskje etter hvert, hvis jeg får noen invitasjoner da, så vil jeg tenke, nei, jeg orker ikke å dra dit, for at uansett så er det ingen som vil være sammen med meg. Og da er det en løgn som har kommet inn og på en måte sådd skikkelig, den har fått skikkelig, den har slått rot inn i meg, fordi at jeg har de opplevelsene som jeg husker, som var ekte opplevelser. Og så har jeg begynt å på en måte forandre meg, og begynt å opptre i tråd med det som jeg tror. Og da har vi fått en løgn, har jeg fått en løgn som har makt i livet mitt. Og en løgn, det er alt som ikke er i tråd med Guds ord. For vi sa det at Gud er bare sannhet, og djevelen er bare løgn. Og en løgn, når jeg tror det er løgn, så tror jeg noe som ikke stemmer overens med Guds ord. Og hva sier Guds ord? Jo, han sier at alle er unike, alle er ønsket, han har skapt alle, han elsker alle. Så med en gang jeg begynner å ha tanker om meg selv, som handler om at jeg trykker meg selv ned, at jeg ikke er verdifull nok, at jeg ikke er bra nok, at jeg ikke er flink nok, at ingen liker meg, så er det en løgn. Og den onde, han er veldig glad når folk tror på sånne ting. Men det er ikke sant. Det er ikke sant. Så jo mer vi, jo mer den hellige ånd hjelper oss til å se hva slags løgner vi har i livet vårt, og hjelper oss til å bytte de løgnene ut med sannhet, jo mer vil vi leve i tråd med Guds ord, det som han sier om oss, og jo bedre vil livet bli. Det vil bli mye, mye bedre. Og sånne løgner, nå hadde jeg bare ett eksempel, men sånne løgner kan komme på veldig, veldig mange områder. Det kan for eksempel handle om at ja, en løgn som jeg trodde på, det var at jeg måtte prestere, gjøre bra ting for at Gud skulle være glad i meg. Jeg visste at Gud var fantes, jeg visste at Gud var god, men jeg trodde at for at han skulle bry seg om meg, så måtte jeg være flink. Jeg måtte være en flink kristen. Jeg måtte på en måte si ja til å gjøre forskjellige ting. Jeg måtte på en måte stille opp. Og hvis jeg sa nei til noe, eller som jeg ble spurt om fra kirken, eller sånn, hvis jeg sa nei til noe, eller sånn, så tenkte jeg, nei, nå er Gud skuffet, nå er han ikke glad i meg. Og så er Gud hjelpen å si at det der er ikke sant. For det står i Bibelen at han elsker oss først. Gud elsker oss først, før vi gjorde en eneste ting. Så mens det står, mens vi fremdeles var syndere, så elsker Gud oss. Så uansett hva vi har gjort eller ikke gjort, Gud elsker oss først. Og så på en måte kommer alt det andre etter det. Hva skal vi gjøre? Hvordan kan vi fornye sinnet vårt, sånn som det står? Og en annen plass så står det i 2. Korinterbrev 10:5, det er det siste verset jeg skal lese nå. Ja, vers 4 og 5. Og 3. Kapittel 10, vers 3, 4 og 5. For vel går vi fram på menneskelig vis, men vi kjemper ikke med menneskelige midler. Våre våpen er ikke fra mennesker, men har sin kraft fra Gud og kan legge festninger i grus. Vi river ned tankebygninger og alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen om Gud. Vi tar hver tanke til fange under lydigheten mot Kristus.
hva betyr dette? Jeg tror jeg har valgt ut en del sånne bibelvers som egentlig litt vanskelig å forstå, når man en gang må lese dem. Men så de kanskje ikke så vanskelig likevel. For vel går vi fram på menneskelig vis. Det betyr at vi jo mennesker, sånn at når vi på en måte samhandler, så gjør vi jo det som alle andre mennesker. Vi snakker med hverandre og så videre. Men så står det, vi kjemper ikke med menneskelige midler. Og hva betyr det? Jo, det betyr jo det at Gud bor i oss, og han virker gjennom oss. Sånn at hvis vi skal, for eksempel, hvis vi vet at vi har en løgn som vi tror på, hva vil være menneskelige midler å kjempe mot en løgn? Jo, det vil kanskje være sånn positive thinking, eller terapi, eller at man på en måte tar seg sammen og bruker viljestyrken sin. Men det står, vi kjemper ikke med menneskelige midler. Våre våpen er ikke fra mennesker, men har sin kraft fra Gud og kan legge festninger i grus. Det kan være helt, det kan være konkrete festninger, men ofte kan det være festninger i tankene våre. Vi river ned tankebygninger og alt stort og stort som reiser seg mot kunnskapen om Gud. Så vi har kraft fra Gud, og med dem kan vi gå imot løgn som er i livet vårt. Og når vi gjør det, og får erstattet løgn med Guds sannhet, så lever vi mye friere. Og det står i Bibelen at til frihet av Kristus frigjort oss, så Jesus vil ikke at vi skal gå og tro på en masse ting som ikke er sant. Han vil at vi skal ha tro på ting som er sant. Og på en måte ta bort kraften fra løgnene som ligger over livet vårt. Så det som jeg tenkte vi skal gjøre nå, det er at jeg skal be, og så skal vi være litt stille, og så det jeg skal be om, det er at den Hellige Ånd skal vise hver enkelt av oss en løgn som vi har i livet vårt, en løgn som vi tror på. Og kanskje er det noe dere vet om fra før, eller kanskje er det noe som dere ikke er klar over. Og jeg opplevde mange ganger når jeg har bedt til Gud at han har vist meg noe som jeg ikke visste. Jeg visste kanskje ikke at det var langt, jeg visste at det var i livet mitt, men jeg visste ikke at det var langt. Så jeg skal be, og så er det stille litt, og så når dere kommer på noe, så kan dere skrive det ned hvis dere har noe å skrive på. Og det er ikke sånn at dere trenger å dele det etterpå, men bare skrive det ned for dere selv. Og så skal vi be litt sammen over det. Og hvis dere opplever at dere ikke liksom kjemper noe, eller får noe, eller føler at dere hører noe, så prøv bare å tenke med tanken deres. Er det noe i livet mitt som jeg på en måte handler ut fra, som kanskje ikke er sant? Spørsmål? Nei, da ber jeg. Kjære Jesus, vi takker deg for at du er veien, sannheten og livet. Og nå ber vi Hellige Ånd om at du må vise oss om det er noen løgne som vi tror på. Vis oss en løgn som du vil i dag erstatte med sannhet. Og la det bli klart for oss hva det er slags løgn du vil at vi skal ta et oppgjør med i dag. Ber om at du må stenge ut av alle stemmer som forstyrrer, og at du må snakke klart og tydelig til oss. Amen.
Er dere klare til å gå videre? Så det vi skal gjøre nå, det er at vi skal be. Og vi ber i fire trinn, og jeg skal forklare de trinnene før jeg ber. Det første er at vi ber Gud tilgi oss for at vi har trodd på denne løgnen. Og det kan virke litt sånn rart, fordi at vi føler jo ikke at det er våres skyld. Vi føler at vi har trodd på en løgn. Fordi at det er jo den onde som har fortalt oss, eller sådd inn en løgn i livet vårt. Men alltid så er det godt og rett å bryte med å be om tilgivelse. Fordi at vi vil jo tro på Guds ord, vi vil tro på sannheten. Og når vi i stedet for har trodd på en løgn, selv om det ikke var på en måte en bevisst handling at nå skal begynne å tro på en løgn, men når vi har trodd på en løgn, så er det første vi gjør da, det at vi ber Gud tilgi oss for at vi har trodd på den. Og da blir syndens makt brutt, som det står i Bibelen. At makten til den løgnen blir brutt over livet vårt. Så det er det første. Og så har Gud lovd at når vi ber om tilgivelse, så tilgir han. Det er et løfte, og han holder alltid løftene sine. Så uansett hva det er vi ber om tilgivelse for, så vil han tilgi oss. Så når vi har bedt om tilgivelse, så tar vi imot Guds tilgivelse. Og da når den syndens makt er brutt, så kan vi si og befale den onde om å trekke seg tilbake. At, at han skal ta bort den innflytelsen den løgnen har hatt på livet vårt. Det står i Bibelen at vi skal stå den onde imot, da vil han flykte fra oss. Så sier vi for eksempel i Jesu navn, så må denne løgnen vike, og den ondes angrep på meg må stoppe. For eksempel. Og så til slutt, og det er den fineste delen, så spør vi, kjære Gud, i stedet for denne løgnen, hva er det du vil jeg skal tro? Og da er vi litt stille igjen, og så kan dere være stille med Gud og høre hva er det han vil at dere skal tro i stedet for. Og ofte er det det motsatte av løgnen. Det han vil at vi skal tro, det som er sannheten, det er det motsatte av den løgnen som vi har. Så da ber jeg gjennom disse fire her, og så ber jeg sånn generelt, for jeg vet jo ikke hva dere har skrevet ned, men det gjelder for dere, det som jeg ber. Kjære himmelske far, du kjenner oss, og du vet både hva som er i oss, og hva vi tenker på, og du vet hva du viste oss nå. Så vi kommer til deg og ber om at du må tilgi oss for at vi har trodd på disse løgnene. Ber om at du må tilgi oss fordi at vi har brukt tid og krefter og innrettet oss etter disse løgnene. Vi vet at løgnen kommer ikke fra deg, men vi vet at du er sannhet. Så vi ber nå om at du må tilgi oss for at vi har trodd på disse løgnene. Og i tråd med ditt løfte om at du tilgir når vi kommer til deg, så tar vi imot din tilgivelse. Og vi vet at når vi har bedt om tilgivelse og du har tilgitt, så er syndens makt brutt. Så med din autoritet, Jesus, så sier vi at løgnene må vike fra livet vårt. Og i Jesu navn så må den onde trekke seg tilbake og slutte å plage oss i forhold til denne løgnen. Så i Jesu navn befaler vi at all ondskap og all angrep som er knyttet til denne løgnen skal gå bort fra oss nå.
så spør vi deg Gud, hva er det du vil vi skal tro i stedet for denne løgnen? Kjære Jesus, vi takker deg for at du er sannhet, og at du snakker sannhet til oss. Og vi ber om at du må fortsette å gjøre det, og vise oss hva som er sant, sånn at vi kan få tro på det.